Velkovskij viser hvorfor han er midtstopper. Der vil Derea stoppe headinga. Og etter det er det Spania. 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 Sjansesløseriet er så åpenbart at Velkovskij syns synd på hjemmelaget og hjelper til. Denne går inn i feil mål. Makedonerne viser seg å være usedvanlig gode i turn. Men å skåre på gigantsjanser sliter de like mye med som Spania. Så skrur Spania opp effektiviteten den siste halvtimen. 2-0 er signert en lur Vitol på bakre stolpe. 3-0 kommer på et godt plassert langskudd fra Nacho. Og brøyskårer Aritz Aduriz kampens siste. Med 4-0 er Spania fortsatt ubeseiret på toppen av gruppe G.